妈妈，妈妈。
Johnny Depp, Mary Stuart Masterson, and Aidan Quinn in a romance on the brink of reality. Benny and June. Körstansmässe. Och leja limousin är rimligare än du kanske tror. Körstansmässe. Ring PO Executive 04 65 51 76. Nu är den nya katalogen från HTH Kökenforum kommit. Den är full av praktiska, vackra och moderna köken, bad, garderober och tillbehör. Her kan du bla opp og se nyhetene, fargene, utvalget, og ikke minst de lave prisene. Hos Midtbøbelagersveien kan du se de forskjellige kjøkkenene, badene og garderobene, og tilbehøret i utstillingen. Her får du også hjelp med planløsning og fargesammensetning. Og selvfølgelig får du med deg den nye kjøkkenkatalogen, helt gratis. Midtbøbelagersveien, velkommen innom. Ja, kanskje jeg kunne hjelpe deg med å holde den. Ja. Oi, den var lang. Kan du kutte den der? Er det snabben som stikker opp der, Anne? Girstangen. Den kan du bare fjerne, den har ikke noe bruk for. Ja. Veldig bra dette her, du. Bare du kan ta så spissen litt foran, så blir det lettere for meg å treffe garasjen. Hvor mange hester har du her, da? 150. Det er litt lite, du. Vi sier 300, og så leverer du på torsdag. Umulig når det gjelder bil. Fullt mulig når det gjelder PC. CNET lanserer sin egen PC, satt sammen i Norge nøyaktig slik du vil ha den. Velkommen til Mandag Handelslag. Godt vareutvalg. Se våre fine avdelinger med ferskvare, frukt og grønt. Du har frivillig betjening, god parkering, sist men ikke minst. Du får medlemsbonus på varekjøp. You can't resist. You can't refuse. You've just got to see it. The number one movie in America is the one that has everybody watching. See for yourself. Sliver.